Mitt navn er Ono Karaca, og allerede under studiene på BI så søkte jeg på jobb hos Atea og fikk en stilling som juniorkonsulent. Etter et halvt år så fikk jeg tilbud om å bli prosjektleder. Atea har jo en misjon og en visjon. Hvis vi starter med visjonen vår, så er det å bygge Norge med IT. Og vi har jo noen satsningsområder som er velferdsteknologi, havbruksteknologi, utdanning, og eksempler innen disse her, der hvor vi tenker på at teknologien skal være av for mennesker, er for eksempel velferdsteknologi. Teknologien skal hjelpe eldre og syke å kunne bo hjemme lengre, kunne ha en bedre hverdag, og ikke minst opprettholde kontakten med familien. Vi har skoleroboter som følger med barna, i stedet for at de sitter hjemme og har hjemmeundervisning. Og på den måten så får vi de som ikke i utgangspunktet kan være en del av samfunnet, til å også delta i samfunnet på best mulig måte. Det å være prosjektleder, det handler ganske mye om å lede og kommunisere med mennesker. Vi skal til syvende og sist levere et produkt til våre kunder, og derfor er det essensielt at de er fornøyd med sluttresultatet. Men en annen essensiell del av prosjektledelse er også gevinstrealisering. Enhver bedrift drives av gevinst. Og dermed så er det også viktig at vi har økonomer på laget, også i teknologibedrifter, som kan hjelpe med å effektivisere deres drift. Jeg var ikke en av dem som kun ville være en tallknuser og sitte i Excel og jobbe med tall. Jeg ville forstå det, jeg ville kun det, men også samtidig jobbe med mennesker. Og det tror jeg er egentlig den beste siden ved prosjektledelse og prosjektlederrollen.